Hvis jeg skal spille inn en video som handler om norsk natur, så kan det jo være naturlig å flytte Talking Head-et ut i naturen. For eksempel skal jeg snakke om furutreet og hvordan det utvikler seg, så ville det kanskje vært naturlig for meg å flytte meg ut i skogen. Hvis jeg titter her nå, så kunne jeg brukt eksempler, for eksempel på en furukongle, i forhold til når jeg skulle snakke om det faglige innholdet. Det er ikke alltid det er så lett å plassere seg på det riktige stedet, men hvis det ikke er for vanskelig, så gir jo det en styrke i forhold til kommunikasjonen i videoen, at den har et ekte innhold i bakgrunnen.